du klar for å se hva som skjer når en av de mest populære teknologiene i vår tid tar kontroll over livet ditt? Vel, i denne videoen så vil jeg la ChatGPT, en avansert kunstig intelligens som har blitt svært populær på kort tid, bestemme hva jeg skal gjøre i løpet av 24 timer. Men ikke alle er begeistret for teknologien. Noen er skeptiske til bruken av den avanserte teknologien på grunn av bekymringer for at den kan føre til mistanke av privatlivet vårt og at den kan påvirke våre beslutninger. Fra det øyeblikket jeg våkner til jeg legger meg, vil ChatGPT avgjøre hva jeg skal gjøre, hva jeg skal spise og til og med hva slags klær jeg skal bruke. Men hva skjer når teknologi får kontroll? Vil det føre til en enklere hverdag eller vil det føre til kaos? Og bare for å få med den lille detaljen også, så har også ChatGPT skrevet hele denne introen. God morgen. Åh, jeg er altså helt død. Jeg har fått for lite søvn i natt. Men sammen med oss, move on to the positive ting. Så hei og velkommen til en helt ny video, folkens. Ok, så det her er altså et chatprogram. Så jeg har nå chatta med denne programmet, og dere skal få se hva vi har spurt. For jeg har spurt om den har lyst til å planlegge min dag for meg. Og det gjorde den. Så se her. Så her nå, så skriver jeg først her. Det er en video hvor du skal bestemme timeplanen min. Ok, her er noen tips til å lage en effektiv timeplan for deg. Så har han laget det, og så sier han at jeg skal starte dagen med å skrive ned viktige oppgaver og møter jeg skal gjøre i løpet av dagen. Og prioritere oppgavene på å plassere de viktigste på øversten av listen. Og så vil den også at jeg skal utføre selvpleie og sånn da. Men for jeg synes at det her var veldig sånn konkret, så jeg spurte den. Først når jeg skulle våkne. Og den sier at jeg skal våkne mellom 6 og 8. Klokka er nå 07.45. Jeg våkna klokka 6. Jeg skulle kjøre mamma på jobb, så jeg har faktisk vært våken ganske lenge, altså. Og så spurte jeg den også, hva vil du at jeg skal gjøre mellom 6 og 8? Og jeg skal egentlig ikke på skolen før 09.45. Og denne ga meg en veldig detaljert plan, så det var veldig greit at jeg ikke begynte på skolen før 09.40, for det her var mye. Så den vil at jeg skal starte dagen med å ta en dusj. Så la oss gjøre det. Så jeg skal altså gå inn i dusjen nå og bare ta meg en kort dusj. Og det gruer meg til, for jeg fryser så sykt om morgenen. Og jeg har dusjet før om morgenen. Jeg liker å dusje om kvelden. Jeg er et kveldsdusjmenneske, fordi at jeg blir så kald. Men la oss gjøre det. Så jeg dusjet bare kroppen, fordi at jeg dusjet hår i går. Så da tenker jeg, det holder seg rent det. Men jeg må jo ta med PC-en når jeg skal nå opp og spise en frokost. Og den har også bestemt hva jeg skal spise til frokost, vet du. Så det står altså frokost, havregrøt med kanel. Nei, havregrøt med mandler, kanel og epler. Vi har ikke mandler, men jeg har eple, tror jeg. Så har vi kanel, og så spurte jeg den om hvordan du gjør det. Og da står det altså ingrediensene og hva jeg skal gjøre her. Altså, bare for å vise dere da, liksom at denne svarer på bokstavlig talt alt det jeg vil spørre om da. Som for eksempel, hva er et eple? Skal vi se, eple er en type frukt som vokser på epletrær. Det finnes i mange forskjellige varianter og har en rund eller oval form med en glatt hardt skall. Så den her er i hvert fall skrevet det her til meg da. Her har vi altså the breakfast, som den sa jeg skulle ha. Jeg mangler mandler, men det er fordi vi ikke har det. Men la oss spise den opp mens jeg ser på Sidemen på siden her. Det smakte ikke så godt uten eplene i hvert fall, så jeg tror jeg skal kutte meg på noe mer eple, for det var... Det smaker som papir.
ferdig. Det var ikke så godt. Det var godt med eplene og når det var kanel, for det var liksom søtt og sånn. Nå var det som om det var en, som om man hadde kvernet papiret liksom i vann. Ok, så det neste den spør, sier da, at jeg skal gjøre noen øvelser eller yoga for å øke blodstrømmen og få deg i god form. Så jeg bare skrur, hvordan type yoga skal jeg ta fra YouTube for å se om den svarer på noe av det da. Det avhenger av dine personlige preferanser og ditt nivå med erfaring med yoga. Jeg har fortsatt tenkt å gå i kosedressen. Jeg har ikke tenkt å skifte noe av den grunn. Så da vet dere det. Vet du hva? Jeg spør. Jeg spør den, skal man bruke treningsklær eller kan man bruke joggesett? Vi ser hva den svarer nå. Ikke sant? Det er alltid sånn, det avhenger av dine preferanser. Men nå skal jeg få den til å svare. Men generelt sett anbefales det å bruke treningsklær når du gjør yoga. Treningsklær! Kan for eksempel bestå av et par tights eller et par joggebukser. En sports-BH, det har jeg faktisk på meg, eller en t-skjorte. Altså, da bare slenger jeg på meg en t-skjorte da, så har jeg gjort det den sier. Så her har vi altså 10 minutter yoga, og det er vel akkurat det jeg rekker også, fordi at skolen begynner om ikke en time, og da skal jeg være på skolen. By chaturanga or straight into full chaturanga, breathing in and out through the nose, stretching out through the back, through the back of the leg. But lengthening the left hand. Ferdig med yoga. La oss se hva som var neste på lista. Skal jeg vite ærlig, så husker ikke jeg det selv. Så bruk litt tid på å forberede deg mentalt og emosjonelt for dagen. Gjør deg klar for skolen ved for eksempel pakke sekken din og planlegge hva du skal ha på deg. Så, da, og jeg har allerede spurt den om hva jeg skal ha på meg, og hva jeg skal ha i sekken min, og gitt eksempler på begge deler. Ok, så nå er jeg klar til å gå over til hva slags klær den har bestemt for meg. Da spurte jeg rett og slett, hva slags klær skal jeg bruke på skolen om du kunne velge? Og da står det altså enten en sånn behagelig t-skjorte eller en komfortabel genser. Så jeg valgte bare den komfortable genseren her, den greia her. Og et par bukser eller en skjørt. Jeg kommer ikke til å gå med skjørt, så jeg tok denne buksa her. Så står det et par sko som er praktiske og gir god støtte til føttene, og da tenker jeg det er hukka-skoene mine. Så yeah, la oss bare skifte til det nå. Så nå skal jeg altså pakke skolesekken min, som blir den her i dag. Og jeg stilte altså bare den spørsmål, hva skal jeg ha med i ryggsekken på skolen? Og her står det altså en liste, så først så står det skolesekken selvfølgelig. Og så penn. Blyant, viskle, linealer, tusjer, bokmerker og annet skriveutstyr. Og ja, hvor er penalhuset mitt da? Så den skal opp i baggen her. Notatbøker eller arbeidsbøker for de ulike fagene. Og jeg har bare en bok her hjemme, så det er religionboka. Vi har religion i dag, så den skal med. En datamaskin eller nettbrett hvis det er nødvendig. Og ja, det er det, men akkurat nå så står jeg med den her, så vi lar den sitte der. En lunsj og drikkeflaske for å holde deg mett og hydrert under skoledagen. Jeg har denne vannflaska her, også lunsjen. Da har jo den sagt at jeg skal ha en salatskip til lunsj. Ekstra klær og sko, hvis det er nødvendig. Og det er det faktisk, fordi jeg skal ha gym. Så da blir det denne. Så står det at jeg skal ta med personlige gjenstander, som en nøkkel, mobiltelefon og lommebok. Og det var veldig smart, for jeg skal ha med alle de tre tingene. Jeg skal ha telefonen min, jeg må ha lader, og AirPodsene mine. Jeg tar også med meg en sånn her lader, sånn som det der. Så, det er jakka jeg går med. Så ble det de skoene her, oi. Men det er fordi de hukka-skoene mine ligger i bilen, så det blir rett og slett sånn. Så ja, jeg må kjøre til skolen nå. For jeg har litt dårlig tid, det har jeg valgt egentlig, så let's go! Jeg prøvde å spørre den der maskinen, holdt jeg på å si, om hva slags musikk jeg skal høre på. Da begynte den å bare svare på at det er dine preferanser og bla bla bla, og hvilke, og hva liksom, her er forslag, så kom det sånn der pop, hva pop og klassisk og sånn der. Så prøvde jeg å prøve å få den til å velge mellom to artister, Adele og Max Martinus. Og det sa den at den ikke kunne, for det var en datamaskin, og at det... Og så begynte den bare å skrive fakta om de ulike artistene, og hvor mange Grammy Awards Adele har vunnet og sånn. Så I guess it's just up to me, så da blir det Adele.
rammer på skolen. Jeg rekker faktisk helt fint timen i dag, så det er veldig, veldig bra. Lunch. Lunchtime. Så vil jeg egentlig at jeg skal ha, nei, hvor er det? Bønnesalat, men det har jeg ikke med, så jeg går på butikken og kjøper bare en salat. Hva var det du sa? Jeg hørte ikke hva du sa, jeg. Ok, så vi har hele, jeg og Simona har hele gymsalen her for oss selv i gymmen. Vi kan gjøre hva vi gjør, det var også gymrommet. Men akkurat nå så holder vi på med å hoppe i foampitten sammen. Jeg kjører en dive-in. Ok, kom igjen. Ok, jeg tar ryggen. Ja. Nå dør du. Jo, men det er faktisk sånn, nesten sånn døden er opplevelse. Det er faktisk 1,75 høyt her i den gropa. Nei, 1,65-70. På tre måte skal jeg filme det. Okay. Kast den. Ok, hør hva Simona sa nå. Er jeg energisk? Du er energisk hele tiden. Mye noen ganger. Sånn, en gang i skuddåret. En gang i skuddåret, ja. Så her liksom går jeg litt på nervene til folk. Ok, mens Simona prøver å få seg ned, så har jeg faktisk en greie. Fordi det er en sånn treningsvideo vi har på skolen da. Vi får ikke bruke den så ofte, så ikke tro at det er stadig, men akkurat nå har de fri. Og nå skal vi prøve å ta de vektene som allerede står på, eller på de man kan. Så her så står den altså på, jeg vet ikke hvor mye det er da. 72,6 kilo, og den der står på 4,5. Den skal jeg klare, tror jeg. 5, jeg vet ikke, vi bare gjør hva som helst for å prøve å få de opp bare. Ok. Men jeg bare sa. Oh my god, det er sterk, ass. Damn! Damn! Ok, den der er 76 kilo. Oi! Oh, wow! Bra jobba. Det er bra. Damn! Tar vi den her, da? Du kan ta den. Jeg kan ta den, bare for å flekse. Dette er 15 kilo stang, så den er ikke 20. Nå klarer jeg det ikke, nå er jeg sliten. Jeg skjønner det. Jo da. Kom igjen. Jeg skal ikke smelle i bakken, for det liker jeg. Smell i beina der, ja. Og så, åh, nesten! Nei, hun har aldri gjort den, det er helt sant. Nå skal jeg inn på Brotorve. Jeg skal kjøpe to ting til middag. Nå er jeg på Coop Extra, for jeg aldri er der. Og det er mye salat i den roboten sier. Og jeg føler jeg ikke blir mett av det. Men ja, ja. Så, guys! Vi er hjemme. Og nå har den bestemt allerede hva jeg skal ha til middag. Det er noe sånn kylling og bønnemiks og salat. Selvfølgelig. Og jeg har funnet hele oppskriften. Jeg spurte den, hvordan lager du menyen? Så skal bare følge den oppskriften der, folkens. Og så har vi liksom, så har den bestemt hva jeg skal spise. Jeg er så sulten nå, fordi at jeg føler den her. Det her er liksom siste måltid for den. Jeg er dritsulten. Jeg spiste 2 dl havregryn og en liten salat. Og så skal det her liksom være siste måltid. Ja. Jeg har i hvert fall også kjøpt frukt. Jeg spiste akkurat en pære, fordi oi, se på de flekkene. Fordi at så sto at man skulle snack. Man kunne ha snack på skolen, og jeg spiste ikke noe snack på skolen, så jeg spiste nå. Så det her er altså the dinner. Det der så faktisk ganske fresht ut, altså. Det er bønner, jeg spiser jo aldri det. Men det så veldig fresht ut. Med de fargene og greiene. Så jeg skal prøve å smake den her nå. Kanskje jeg må krydre den litt mer, jeg vet ikke. Hvorfor var bønner digg? Bønner smakte liksom ikke. Det smakte liksom ikke så mye, hvis du skjønner. Ja, ferdig. Så jeg skal hente noen mamma for å jobbe. Men jeg har også spurt liksom hva jeg skal gjøre før klokka 19.30 når jeg skal på innebandy. Jeg spurte, men hvor ble det av? Ok, så her skal du se, jeg skrev, hva skal jeg gjøre etter skolen om du kunne bestemt jeg har innebandy klokka 19.30?
Og da skriver han her, gjør leksene dine, bruk tiden etter skolen til å gjøre leksene dine og forberede deg til neste dag. Så bla bla bla. Og så står det at jeg skal få lov å øve på innebandy. Bruk tid på å øve deg på innebandy for å forberede ferdene dine for å være klar til kamp. Ja. Spis sunt, måltid, ja det har jeg jo akkurat gjort, så den kan jeg sjekke av. Tilbring tid med venner eller familie. Den har veldig mye greier, så jeg rekker ikke å gjøre alt, så jeg tror jeg velger den nummer 6 i stedet. Gjør noe du liker å gjøre. Bruk tid på å gjøre noe som jeg liker å gjøre, og det er gøy. Å øve på innebandy er jo en av de tingene. Men det jeg skal gjøre nå, vi har jo ikke lekser. Akkurat det jeg tenker å gjøre nå, før jeg henter mamma om et kvarter, skal jeg være der. Så må jeg bare shine litt fort, jeg må rydde, clean opp. Ok, som dere så, så skrev jo den at jeg skulle gjøre noe, at jeg skulle øve på innebandy. Og nå har jeg ikke mulighet, eller vanligvis så pleier jeg å stå og drible, men nå ser mamma på film og sånn oppe. Så jeg burde være litt rolig. Så jeg tenker da er at jeg burde øve på liksom mobilitet og altså sånn tøyning og balanse. Fordi, for ikke få overtråkk, så tror jeg bare stikker liksom ned på nummer 1. Eller så bare stikker ned på treningsstudio, og så prøver jeg bare å øve på balanse og sånn, før jeg skal på trening i kveld. Så, ja, treningskvelden rundt her, altså folkens, den er bare så kald, selv om det er mildgrader ute. Jeg er dritt sliten i dag. Jeg klarer ingenting. Jeg tror jeg drar hjem tidligere. Fordi jeg egentlig skal ha dobbelttrening, men jeg er sliten. Så hva skal jeg gjøre på kvelden? La oss la den skrive ferdig. Så det her er liksom forslaget. Det er å slappe av og hvile. Spise et godt måltid. Det har jeg allerede gjort. Jeg gjorde det uten kamera, selvfølgelig, fordi jeg, altså, når jeg var på trening i sted, så var jeg så sliten, og så dro jeg hjem tidligere, bare fordi at humøret mitt var veldig nede. Står det å gjøre noe kreativt, jeg kommer til å bruke den kreativiteten til å redigere videoen min. Og så står det tilbringe tid med familie og venner, jeg har jo sittet oppe med mamma i sted, så det er vel det. Og pappa, han er på jobb, og Dennis er også gamer, liksom. Fysisk aktivitet, det har jeg jo gjort, det har jo vært i det. Å gjøre noe dere liker. Jeg har faktisk sett på en del Sidemen-videoer nå, så så jeg tenkte jeg skulle spørre om jeg fikk lov til å plage Dennis. Så jeg spurte her, skal jeg gå opp og plage Dennis? Og da bare skriver han sånn, plaging eller forstyrre lillebroren din mens han sover ikke engang, men kan føre til kan føre til at han føler seg ubehagelig og kan påvirke hans søvn og humør, og det er ikke viktig å vise respekt for andres privatliv. Så jeg fikk ikke lov. Så den er veldig sånn, hva skal man si, den chatten her er veldig A4. Du får ikke lov, den har ikke følelser da, så yeah, so we have taken a shower. Står her at jeg skal bruke tid på noe avslappende, for eksempel lese en bok, se en film, eller gjøre yoga eller meditasjon. Så jeg tenker at jeg skal se på YouTube, for å si det sånn, for å slappe litt av. Ok, så tenker vi bare å kjøre en liten oppsummering av dagens video. Det jeg har funnet ut av er jo at du ikke kan spørre noen sånne personlige spørsmål i det hele tatt, fordi det er jo selvfølgelig en robot, så man kan ikke akkurat forvente det. Jeg vet ikke helt hva jeg tenkte om der. Men den lager gjerne eksempler til det, som for eksempel en eksempel på hvordan du kan, hva du kan gjøre før du legger deg og bla bla bla. Jeg har funnet ut at man kan ikke helt følge den der slavisk, fordi, ikke sant, sånn, den setter jo veldig store krav til hva du skal klare å gjøre mellom den og det tidspunktet, og det har jeg. Du har null sjanse til å få til både yoga, alt det, og den satt liksom og sa du burde få til, det fikk jeg ikke til på så kort tid, for den skjønner ikke at et menneske, den kan ikke gå fra en oppgave og direkte til en annen, som en maskin kan gjøre med en gang, da, eller gjøre flere om gangen, så de oppgavene får jeg ikke gjøre sånn, liksom. Men jeg er fortsatt ikke negativ til det. Jeg synes det er kjempedeilig at den kan lage, eller hjelpe deg med å lage en typ mal, da, og så kan heller du bestemme hva du har lyst til å prioritere. Men jeg har lyst til å prøve det her en annen gang også, hvor jeg kanskje spør dem om å si et tall mellom 1 og 2.
Og så kanskje betyr det at jeg skal reise til et annet land eller noe. Hvis dere har lyst til det, så gjerne kommenter det under. Ikke glem å gi videoen en tommel opp. Jeg har brukt kjempelang tid på den, så da håper jeg virkelig dere velger å trykke på tommel opp. Og ikke minst abonner. Det ser jeg så stor pris på. Så ses vi forhåpentligvis i neste video. Ha det!